forbinder du sluppen med næring, industri og bilkø? Da skal du vite at denne bydelen står foran store forandringer. Her skal det vokse fram et nytt bydelssenter. I år blir det tatt viktige avgjørelser for fremtiden. Det største grepet er å legge E6 i tunnel. Da vil man få bort mye støybelastning, og det vil bli bedre lokalmiljø, og du får en mye større tilgang til hele området. Sluppen blir en bydel med grønne lunger som Smidalen og Nidelva. Et kollektivknutepunkt er under planlegging, og bygg for bygg reiser det nye Sluppen seg. Den største grunneieren på området, Kjelsberg, er sterkt engasjert i det langsiktige utviklingsarbeidet. Her bygger vi en ny bydel. Om en 15-20 år så vil det være opp mot 5000 boliger her. Det er langt fram i tid til de store planene er realisert, så vi bruker tida framover nå til å skape aktivitet på området, få inn nye tilbud og funksjoner. Vi ønsker å tiltrekke oss folk hit som setter pris på urbane kvaliteter, og som er opptatt av miljø og kunnskap og innovasjon. Om 20 år så vil det være en by på Sluppen. Butikker, boliger, folkeliv, aktivitet på ettermiddag og kveld og helg. Selv om mange av prosjektene ligger langt frem i tid, tas de overordnede diskusjonene nå. Kommunen inviterer til dialog og innspill, slik at innbyggerne får ta del i planleggingsprosessen. De beslutningene vi tar nå vil ha mye å si for hvordan vi kan utvikle Sluppen i fremtiden. Det har vært veldig viktig for kommunen å lytte til dagens brukere av området og de som skal bo her i fremtiden, da, barn og unge. Så vi har fått en masse gode innspill som vi nå baker inn i planforslaget.